Da skal vi gå over til puddinger. Puddinger finnes i mange forskjellige typer varianter. Vi har klassiske, velkjente som karamellpudding. Karamellpudding lages jo ved at vi først har et lag med smeltet sukker, altså karamell, i bunn av en form. Så lager vi en masse på melk, sukker og vaniljestang, blandet med egg, som vi da har oppå, og så baker den her i vannbad i ovn på 100 grader til han har satt seg. Det tar cirka en times tid. Det er en type. En annen type er jo noe som ikke skal i ovnen, for eksempel panna cotta. Panna cotta er jo en italiensk dessert som betyr kokt fløte, men det er jo en fløtepudding, kan man si. En klassisk panna cotta består kun av sukker, smak, fløte og gelatin. Det kokes alt opp, gelatin tilsettes, og så skal den sette seg på kjøl. Det er det eneste med panna cotta. Så har man jo andre type puddinger, som crème catalan. Det er jo en slektning av crème brûlée, som vi skal vise her. Crème brûlée er jo da en masse som består av eggeplommer, sukker, vaniljestang, fløte og melk. Noen bruker også bare fløte, men det er en smak- og behagssak, hva man ønsker. Crème catalan, det er nøyaktig det samme som crème brûlée, men den er smakt til med appelsin og kanel i tillegg. Så skal vi vise crème brûlée. Det vi gjør da, da tar vi fløte og melk, som vi koker opp sammen med sukker og vaniljestang. Vaniljestangen har vi delt i to og dratt ut frøene på forhånd. Dette her skal da kokes opp sammen. Eggeplommene, de skal tilsettes etterpå. Sånn ja, da begynner melkeblandingen vår å koke, så da skal den helles over eggeplommene mens man pisker kraftig, slik at eggene ikke skiller seg. Sånn. Lot vi vaniljestangen ligge igjen, for den trenger vi ikke. Her har vi da en ferdig smete. Dette her er jo en smete, en crème brûlée smete er jo også en betegnelse som heter anglais. Det er veldig mye likheter i crème brûlée smete, som i vaniljesaus, som i vaniljeis. Så mye av det samme, bare litt forskjellige mengdeforhold. Da er massen bra blandet. Da skal vi rett og slett bare ha den over i en form. Så skal denne her bakes i ovn på 85 grader i cirka 45 minutter. Litt avhengig av temperaturen på massa og styrken på ovnen, men det er en sånn cirka tid. Skal man bruke en husmorkomfyr, så kan man ha den i vannbad og bake den i vannbad, for da får man mer fuktighet i ovnen, og da er det litt enklere å kontrollere det, fordi temperaturer under 100 grader i en husmorkomfyr er ikke alltid like mye å stole på. Nå skal da crème brûléen stå ned i ovnen til han har satt seg. Det har jo vi gjort allerede. Så her har vi en som ble lagd og som har stått på kjøl over natta. Det siste man skal gjøre da, før man serverer den, det er at den skal få et sprøtt sukkerlag på seg. Så da har vi sukker på toppen. Rister av det sukkeret vi ikke trenger, som ikke setter seg fast. Og så bruker vi en slik en som dette her for å brenne den av. Noen liker å ha crème brûléen helt temperert når de gjør dette her, og så er den temperert. Mens andre liker at han skal være kald inni. Det er ingen regel på
hvordan det skal gjøres. Personlig synes jeg det godt at han ikke helt temperert. Da ser den sånn ut.